Da mørket legger sin svarte kappe om din skulder, det er da du føler nærværet av skogens tusser, troll og hulder. De vinser rundt deg der du vandrer på nattestid, de vil liksom ikke slippe deg forbi. Hvor du enn ser, så er det noe som rører seg, eller er det bare innbildning, det glimtet du så foran deg. Valg om å tro er noe du selv må ta, men følelsen av å ikke være alene vil alltid en nattvandrer ha.